Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag skal jeg være like mainstream som alle andre ute fra. Det er å spille Cluster Truck, og jeg gleder meg som bare det, for jeg synes det ser ut som et fett spill, og jeg har dritlig til å prøve det selv. Så jeg kjøpte akkurat nå, så ser jeg det som literally akkurat nå, liksom. Og nå skal jeg ta og spille det, så bokstavlig talt, vi tar bare og kjører på. For en jævlig dårlig vits. Ok, World 1 Desert kjører på med første level, play. Ok, nå kjører vi grabben, nå kjører vi. Level 1, ok, skal vi se, oi, nei. Ok, sweet, det her blir kjempeenkelt da, det her er ikke noe vanskelig tatt. Skal vi se, det her er jo superenkelt, hvorfor, nei, gi meg en utfordring da, hvorfor feiler jeg på det her, det er fløy, Fredrik. Ja, kom igjen nå, vi kjører, vi hopper fra trøkk til trøkk, rett og slett. Tre slags det. Ah, sexy! Lever igjen komplett, nydelig! Hva, fikk jeg sånn 360 score, eller? Style points fra deg, kanskje? What? På 10 sekunder, jeg klarte bare 1 sekund! Om crispy hacks! Hallo? I call it hacks! Ok, uansett, level 2, nå kjører vi, vet du ikke da, nå kjører vi. Skal vi se, de er ikke så vanskelige med det her, altså, de er ikke det. Og i alle dager, herregud, lærer dere å kjøre, folkens! Herre, Jesus, fred, Gud, all verden! Kan ikke dere kjøre biler? Kan ikke begynne å krasje og sånne der katastrofale tingene, vet du? Nei. Nå kommer sikkert det der adressa og VGTV og hele pakka, vet du? De kommer til å komme med helikopter og bare, åh, det er stor krasj, stor trailer krasj bortenfor der, hohoho! Hvordan skal jeg klare å følge etter dem her? Ok, vet du, nå må jeg være seriøs, jeg må være en Usain Bolt, hvis jeg klarer å komme etter den første anden der. Ok, skal vi se, vet du, jeg må bare kjøre på, Kom igjen, ja! Åh, det er nydelig, det er enkelt, speedbonus også. Superbra, skal vi se. Førsteplass, eller er det førsteplass? Åh, førsteplass mellom vennene mine. Seriøst, her er venner? Nei, her er venner. Så kult. Oi, nå skal vi ta igjennom her også. Steike i hellige all verden. Skal jeg klare å komme på den trøkken der? Ok, vi tar det rolig, vi har ikke hastverk. Eller, jo, kanskje vi har det hastverk. Du kan ikke svinge til venstre, vet du, kan du bare kjøre rett frem, da? Jesus! Nå! Hvordan skal jeg klare å rekke gjennom den trykken her? Jeg må bare være sånn... Seriøst, jeg må være Osnien Bolt, jeg! Altså, hvis en av mine luringene kan ta seg åpne bakluka, kan jeg prøve å hoppe inn der da, i bakluka på traileren. Ja da, nå snakker vi! Ja! Yes! Oh! Det er seriøst bra! Det er seriøst nydelig! Dette er imponerende, altså. Førsteplass, eller? Førsteplass igjen? Ja, seriøst, jeg knuser vannet mine der! Dette er artig, altså! Steiket er artig! Flying Jump Trucks, 350. 360 da? Nei, jo, jeg gjorde det. Trick, jeg fikk et trick, så er det bra. Ace da? Done, jeg fikk masse poeng da. Supert. Level 5, nå kjører vi på, vet du. Nå kjører vi brusjen. Voila! Skal vi se, dere følger veien, dere skjønner, skulle jeg til å si, men det er jo ikke noe vei her. Dere følger dere skjegget meg, rett der. Hvorfor må jeg seriøst ta på hele tiden? Nei! Ok, da vet du, bra dere i gass, vet du folkens, det er kjempebra, selv om jeg er den, vet du, jeg seriøst er på sånn parkour pro, jeg. Wow. Ok, vi gjør det baklengs. Skal vi se. Ok, alle sammen startet likt, ok, og så bare bestemmer dere for å gå helt banan og så krasje inn i hverandre hele pakka. Oi, nå er jeg på panseret på folkens. Oi, steike, her går det unna, Gunnar. Her går det unna. Klarer jeg det nå, så blir jeg dritglad. Ja da, ja, det er enkelt, ja. Det er fint. Nå må vi i alle fall begynne å nærme oss noe som ser ut som en by, og herregud, kan dere begynne å krasje her? Ikke her heller! Dere kan ikke begynne å krasje, kan dere ikke oppføre dere i trafikken da? Hvorfor har dere lappen egentlig? Wow! Hvorfor har dere lappen i det hele tatt, folkens? Ok, så kjører jeg trykken her. Beklager, jeg skal bare hoppe over, jeg skal forbi. Beklager, folkens, jeg skal bare forbi. Liten, størselig, liten kall skal over, skal der, ja. Og så rett inn i målstreken, rett over målstreken. Kjempebra. Åh, yeah! Nå begynner vi å snakke, vet du. Nå kjenner mange trykker, vet du. Nå er det trykkfest her. Ikke pølsefest, nå er det trykkfest, og i alle dager, nei! Katastrofalt. Det er brutale greier, det. Face north in the back. Åh, yeah! 360 Pro. Wow! Åh, det er
tre seksene her, rett på panseret, og beklager kompis, beklager. Hvordan skal jeg komme meg gjennom her? Åh, klarte jeg det? Jeg klarte det! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Nei! Det var så nærme. Steike, hvor nærme er jeg, man. Ok, før det der fjellet krasjer da, eller fjellet knuses, og dette ned og raser sammen. Som man er klar, skal vi se. Ja da, nei, jo, kom igjen, dere klarer dere. Ikke, nei, gjennom, gjennomkjøring, ja da. Ja da, se her. Jeg tenkte jo bare å stå på den egentlig, men supert. Hør se, jeg er sikker på tredjeplass der. Åh, tredjeplass, første gang jeg kom på tredjeplass. Her er litt avstand, da har jeg fyrka nå. Begynner å bli litt større, ser utfordring! Åh, det kommer imot da! Den der nailen her er jo kjempebra! Jeg nailet det, det er dritbra jo! Dette må jo være førsteplass i verden nå, det her. Skal vi se, det må være førsteplass på... Ja, førsteplass på 10 sekunder. Hva rekker den da? Ja da! Skjer for meg, kompis! Skjer for meg! Du klarte det her på ett... millisekund, eller hva det er for noe. Skjer for meg! Heks! Ok. Face, Northwind is back with the 360. She's going up. She's going up on a Tuesday. Nailer vi 360, eller? Nailer vi 360. Skal vi se. Nå vet du. Nå er vi der. 1, 2... Nei, det er snarere så dritnærme. Det er snarere så nærme at jeg har nesten ord på hvor nærme det er, for jeg treffet dere målstreken. Kan ikke dere målstreken min bare flytte sånn 5 centimeter litt grann bortover da? Hvordan overleder dere der i hele tatt egentlig? Seriøst, jeg var jo bakken mange ganger. Ok, så tror jeg har en teori på det her. Hvis jeg hopper nå i alle fall litt randet bort til siden liksom, ikke alltid på dem i midten, men så hopper jeg til dem er litt randet på siden. Skal vi se nå, sånn som det er... Åh, ok, ja det fungerte da. Men jeg har klart å faktisk komme meg i mål på det her. Teorien min fungert delvis egentlig, tror jeg. Eller kanskje det var ganske mye løkk, jeg vet ikke. Men, i alle fall, det var veldig artig. Ok, så vi er på level 10, ja. Level 10, selveste level 10, skal vi se. Da må vi vinne på den her, Åh, det var rett med meg, det var sånn rett med meg. Må ikke lage det så vanskelig, må ikke gjøre det så vanskelig. Rett i eksplosjonen, det er ikke, det her er jo en action film, det her. Her kan ikke være et spill, du er jo med i en action film, rett og slett. Og der, vet du, se her. Åh, ja, det var seriøst, smekka rett opp i lufta. Fløy jo som et fly, jeg. Langt inn i målstreken. Nydelig. You can now afford your first ability, go to the shop. Se, jeg har den butikker her også. What? Det er actually shit, man. Ok, men plutselig så er vi kommet til en level 2 også. Vi er kommet til forest. Hvor mange leveler her er det egentlig? Er det 4 stykker, eller hvor mange er det? Ja, shit nå i alle fall hvor mange leveler det er her da. Vi kjører på. Der, opp her. Samme, jeg trykker den tilbake. Hvem er det som har plasset et tre der da? Herregud, kan du trykke om å ta dere etter deg da? Nei, går ikke ut, det er ikke kult. Ok, målet for nå er å ikke treffe dere fordømte treet som ligger der. Åh, ja da! Nei, det var seriøst, det var alt for langt det der. Det var alt for langt. Ok, men den teorien i alle fall som jeg snakket om, det var å ikke ta de trøksa som er liksom... De trøksa som er i alle fall ikke i midten, prøv å ikke ta dem der. Det var nailene der. Prøv å ta de trøkkene som liksom er litt randete til siden liksom, hvis du skulle skjønne. Det tror jeg fungerer. Ok, men i alle fall hvis jeg tar og prøver å gjøre det rolig nå. Rolig og kontrollert. Vent litt her nå, og så bare safe han. Supert. Safe han, hvorfor krasjer du i dreien til fjellet det her da? Hvorfor kan ikke kjøre du med resten av flokken da? Jesus, det er ikke rart at flokken skiller seg når du har sånne folk som er der, vet du. Skal vi se, rekker jeg den der foran her nå? Ja, det. Ja, nydelig. Dere kan ikke! Åh, så seriøst, det var seriøst. Åh, dere aner ikke. Åh, nydelig. Jeg kommer i hvert fall til målsaken. Åh, Jesus Christ. Åh, det der var seriøst. 4 sekunder, hvordan klarer dere dere mapper på 4 sekunder, gutta? 4 sekunder, dere er syke gode. Det der er crazy, ass. Level 2-2. Ok, nydelig. Her skal vi trykke imot igjen. Oi. What? Det skal jeg liksom... Ok, jeg skal tydeligvis være med på dere her trykkjengene, og den skal bare gå og krasje den her. Ok, skjønner jeg ikke hvorfor spiller jeg til cluster truck, i alle fall. Åh, dæven, jeg nailer jeg. Ok, halla. Skal vi se, taxi, ja, dere som er stilt. Nydelig. Åh, ikke dere er tre der igjen. Ja da, uansett, det går fint. Ikke, ja. Det andre levelet her klarer jeg bedre enn første level. Ting begynner å bli bare mer og mer artig, jo ikke lenger jeg kommer.
Ok, men selv så er jeg egentlig jævlig spent på å se på om jeg klarer å slå det flyvende trucks. Kanskje det er trailer heller, i stedet for trucks, men i alle dager da. Hvorfor flyr de? Flying truck jump. Min hellige hottentot clone, i alle dager skal jeg komme over der da. Ok, skal vi se, må jeg hoppe på... Hva må jeg gjøre? Hoppe over der? Ja, ja, nå klarer jeg det, nå klarer jeg det. Skal vi se, rett opp den der, og så rett opp dit. Ja! Nei, det var seriøst rett frem mot streken! Det var rett frem mot streken, kødde med meg! Og så flyr det andre trucks på den der. Hva har alle dager gjort av det egentlig? Plutselig på 0,9 så ble jeg plutselig Spider-Man her på fly på... What? Ok, men jeg setter rekorda, altså nå setter rekorda. Der ja, oh! Oh! What? Ok, ok, denne må jeg skje, denne må jeg bare skje. 11 sekunder, jeg går ikke på 2 sekunder, det er bare tull. Åh, men så seriøst, klart sånn at man har vært bedre der. 11 sekunder, åh, det var seriøst, det var sånn... Så jeg kan faktisk ta og hoppe bak henne, ja. Så jeg er faktisk på en måte en liten Spider-Man nå, egentlig. Ok, men da vet jeg jo det, da. Det er jo, rett bak den der. Men det her synes... Ok, så å gå på siden av trykken, da, får en liten boost. Nei, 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 nei. Så jeg må prøve kanskje ikke bare å se rett frem og håpe at jeg klarer å liksom på en måte ta tak i noe. Men skal jeg for eksempel her, så må jeg for eksempel se på veggen. Wow, jeg klarer å dodge under den! Seriøst, det er profesjonelt, altså. Det er profesjonelt. Jeg bør seriøst, jeg må seriøst ta slutt på skolen og begynne som profesjonelle spillet her. Det er seriøst sykt. Så nå skal vi bare hoppe over, sånn, som en snill gutt. Og så skal jeg bare klare å komme meg. Kan dere ikke kjøre rett frem da, vær snill? Kjør rett frem! Altså, hallo, det står ikke noe svingskilt, eller at dere må svinge denne plassen. Slutt å sving! Bare få lov til å la meg komme over! Svarte også! Kjør rett frem! Dumme trestabbe! Hallo! Hvorfor må du gjøre det mot meg? Under, ja! Dodge en enkel, eller brysjen? Ja, nå snakker vi, brysjen! Ja da, ja da! Ah, brysjen! Nå snakker vi, ja! Det er superbra! Den er nok seriøst en halvtime, jeg kunne ikke. Den er nok seriøst en halvtime å få ferdig. Det der var sykt. Jeg må seriøst, hvis jeg skal klare å fullføre en lemmer her nå, sånn, ikke sant? Så må jeg ikke ta den der, for den kommer til å krasje. Jeg må ta, og plutselig... Klart den der! Klart deg dere der! Klart deg dere der! Gud, snakk til meg! Snakk til meg, Gud! Gud, snakk til meg! Snakk til meg! Er det deg, Gud? Er det deg som jeg beroper på? Nordavind! What? Det er actually shit! Hva er det her for noe? Nå er vi på roadtrip, og dette går jo langt den her, jo. Jeg skjønner ikke helt hva som skulle være vanskelig med den her. De nærmer seg, nærmer seg! Rett ut, rett ut! De nærmer seg, jo! Steike! Hoho! Ok, slutt, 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 slutt. Der ja. Åh, jeg skal ikke hoppe noe lenger nå. Vi kjører ikke. Ikke krasj, ikke krasj. Jeg klarte det. Jeg klarte det. Jeg klarte det. Sitte i boss med drit deg. Jeg klarte det i alle fall. Jeg er happy for at jeg klarte det. Jeg klarte level 10. Nei, level 2 med deg. World 2, det klarte jeg. Supert. Dette var seriøst superartig. Jeg kunne ikke, dette var seriøst superartig. Hvis du likte videoen, så var det kjempegult om du kunne legge en tommel opp. Ta gjerne oss til å gjøre det. Jeg håper virkelig du likte den. Jeg synes det var kjempeartig å spille sammen. Spillet her er så irriterende. Men det er bare kjempeartig når du klarer det. Så hvis du liker videoen, så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes vi selvfølgelig i morgen med en ny video. Ok. Ha det bra!